Hei, jeg heter Erlend. Jeg jobber i Spraydrone. Spraydrone ble grunnet i 2019 med tanke på bygg- og anleggssektoren. Våre drønere har vel en tankkapasitet på ungefær 50 liter. Det er nye drønere på vei med en kapasitet på opp til 120 liter. Vi har også mindre drønere som har mindre volum, men er enklere å håndtere ute i feltet. I dag så bruker vi AI-algoritmer for å detektere ugress på feltet. Dette er ny teknikk. Vi mapper området. Ut fra den mappingsfilen så kan vi detektere ugress som er på feltet. Disse vil da få koordinater spesifikt per ugress, og drøneren vil da kun besprute de koordinatene. I dag så kan vi vel fly ungefær 10 minutter på ett batteri, og det dekker vel ca. 2 hektar. Teknikken har jo sine begrensninger. Tidligere så har jo vært droppstorlek ut fra disse sprutemunnstykkene, eller dysene, og avdrift deretter. Føler at vi nærmer oss en løsning på det. Vi kan justere droppstorleken på munnstykkene via håndkontrollen, enten før takeoff eller i flygning. Vi har drønere som kan sprute opp under 1 meter fra bakken. Og som jeg var inne på, vi har jo AI-algoritmer som kan gi oss koordinater, så vi kan besprute kun de områdene som må bekjempes. Hva jeg føler vi trenger egentlig, det er kanskje en slags hjelperedal, hvor vi kan ut i felten beregne ut fra vindstyrke og høyd, kan vi finne ut hvilken droppstorlek vi skal legge oss på. Og selvfølgelig må vi forske mer på vindavdrift. Men jeg føler at vi er på riktig vei, og mye har skjedd de siste årene. Med bruk av drønere så vil man jo redusere CO2-utslipp, og man vil jo redusere bruken av plantevernmidler. Og man vil også kunne besprute og spre frøer, gjøre hva man trenger med en drønere når det er vått. Til og med når det regner så kan man fly. Det er vel de største fordelene jeg ser med bruk av drønere i dag.